Hei, velkommen tilbake til norwaytwins.com. I dag så skal jeg vise frem produkter som Guro og jeg har brukt opp den siste måneden, 6 ukene cirka. Guro har filmet en lignende video før, der hun viste frem produkter vi har brukt opp tidligere. Så nå har vi fått samlet opp en god del igjen, så da tenkte vi at da er det på tide å lage ny igjen. Så jeg kan jo bare sette i gang. Det første er en Shelly Soft Feel Shave Gel. Den her er vi veldig fornøyd med. Vi har brukt opp flere flasker av den. Vi kjøper dem på Rema. Koster rundt 15-20 kroner, så de er billige. I tillegg så de fungerer veldig, veldig bra. Så de her kjøper vi absolutt en gang til. Så har Guro brukt opp parfymen sin, som hun nevnte nå i oktober i månedlige favoritter. Det her er The Body Shop Aqua Lily. Så har jeg brukt opp Matrix-sjampoen min. Den her kjøpte vi etter at vi fikk en prøve av den i en glossybox. Shampoen er utrolig bra. Jeg synes det er veldig synd. Det er utrolig dyr shampoo. Men Guro og jeg var heldige og fant den på tilbud, men nå er den altså tom. Så da tror jeg skal ønske meg en ny en til jul, for den er jeg veldig, veldig fornøyd med. Enda en ting Guro har brukt opp, det her er Oral-B 3D White Brilliance. Det her er den tannpastaen som Guro hamstrer hver gang vi er i London. Nå har hun brukt opp siste tuben sin, så da fant hun ut at nå må vi til London snart, for hun må ha mer tannkrem. Så det sier seg jo selv, hun er veldig, veldig fornøyd med den her. Så har Guro også brukt opp Colgate Sensitive Pro Relief. Det er et sånn munnskyllevann, som hun også har vært veldig, veldig fornøyd med. Så har vi enda en tannkrem. Så har vi en av tannkremen jeg bruker. Dette er den røde, tradisjonelle Colgate tannpasta. Det er min favoritt tannpasta. Jeg bruker ikke noe annet. Så selvfølgelig skal jeg kjøpe den her igjen. Så har vi noen sånne sminkeservietter. Vi har den her, som heter ansiktsservietter. Den er fra Rema. 25 stykker får du i pakka. De var kanskje ikke nødvendigvis bedre enn noe annet vi har prøvd, men de var litt mer fuktige, så du føler liksom at du har litt mer å jobbe med, men kan ikke si at de funket noe bedre enn noe annet. Garnier Skin Natural Cleansing Wipes. Effective on Waterproof Makeup. Fungerer helt greit. Så har vi også de her. Makeup Removal Wipes. Dem kjøper vi i en 2-pakk på Sparkjøp. Fungerer helt greit. Ikke noe sånn veldig spesielt, men de gjør jobben sin. Så har Guro brukt opp 2 forskjellige sjampoer. Det her er Sunsilk Co-Creation Lively Clean and Fresh. Den her kjøper hun i Sverige. Er kjempefornøyd med den. Dette er også en sånn ting som Guro har med å kjøpe 2-3 stykker av på en gang. Så den kommer hun helt sikkert til å kjøpe flere av. Så har hun brukt opp en Yves Rocher Purifying Shampoo. Den her også er hun kjempefornøyd med. Jeg vet at hun har allerede kjøpt en til, for hun bruker den i dusjen fortsatt. Neste tingen er 2 av samme ting. Dette fikk vi i en glossybox for noen måneder tilbake. Jeg husker ikke helt nøyaktig hvilken boks det var. Dette er en Naobei Natural and Organic Protective Shampoo and Shower Gel. Når vi har brukt opp begge to nå, så har vi bare brukt den som dusjsåpe. Jeg er automatisk litt skeptisk til sånne ting som er sånne her kombo-ting, at du kan bruke den som både shampoo og dusjsåpe. Så vi valgte å bare bruke den her som dusjsåpe. Den lukta så fantastisk godt. Nå har vi sett veldig mye positive tilbakemeldinger om den her på Glossybox-sida. Så Guro har lyst til å prøve å finne den i butikken og kjøpe en så vi kan prøve den som shampoo, fordi at folk var veldig fornøyd med den. Og den her skal vi kjøpe igjen. Så har vi en Pantene Prove Colored Hair Strength and Shine Shampoo. Dette var favorittshampooen min før. Den finnes ikke lenger. Vi kjøpte den på Sparkjøp, men vi finner den ikke der lenger heller, så vi tror kanskje det at han har gått ut av sortimentet. Noe som er veldig, veldig synd, for jeg var kjempefornøyd med den. Så har vi fra Boots Mango and Orange Blossom Shower Gel. Denne fant jeg tilfeldigvis på Boots. Vi var der for å hente noen medisiner for farmor. De her kjøpte jeg 2 av. Vi har fortsatt ikke brukt opp den andre, men vi har brukt opp den her, og den lukta så godt. Og det er litt synd, han holdt ikke veldig lenge, selv om det er en ganske grei størrelse på flaska, men den holdt
ikke lenge i det hele tatt. Så jeg regner ikke med at det tar lang tid før jeg har brukt opp neste heller, men han kostet 20 kroner hvis ikke jeg tar helt feil, så det er helt klart noe jeg kan kjøpe igjen. Så har vi en håndsåpe fra Vita. Det her er Ocean Paradise. Helt grei håndsåpe, det var ikke noe sånn kjempespesielt, men flaska så litt kul ut på vasken av det gjorde den. Og den kostet bare 15 kroner, og det er en veldig bra pris. Så har jeg brukt opp en Heat Protectant flaske. Det her er Schwarzkopf Got to be Guardian Angel. Eneste Heat Protectant jeg noen gang bruker. Jeg tror kanskje jeg har brukt opp 3 eller 4 av de flaskene her. Jeg har allerede 2 stående, så jeg har 2 ekstra. Helt klart noe jeg kommer til å kjøpe igjen. Jeg er kjempefornøyd med den, og den er bare utrolig bra. Så har vi en Palmolive Magic Softness Foaming Hand Wash. De her er, jeg synes det er litt synd, de er litt dyre. De koster rundt 30 kroner hvis ikke det er litt mer. Da får man billigere håndsåpe andre steder. Den her synes jeg var utrolig fin. Den er flytende i flaska, men når du pumper den ut, så kommer det ut som skum. Utrolig fin, han tørka ikke ut hendene. Så jeg likte den her kjempegodt. Men det er litt synd at han er i det dyreste laget, men hvis man har litt ekstra penger en gang, så kommer vi helt sikkert til å kjøpe den her igjen. Så har vi 2 av de her. Det her er I Love Lemons and Lime og I Love Mango and Papaya. De er liksom på en måte i det dyreste laget for dusjsåpe. Vi kjøper dem på Vita, hvis ikke jeg tar helt feil. Men de koster rundt 70 kroner per flaske. Det skal sies at en sånn flaske som det her holder utrolig lenge. Vi har brukt lang tid på å bruke opp de to her, men dessverre litt for dyr til at jeg føler at jeg kan kjøpe det igjen. Så har jeg brukt opp en Maybelline New York Express Care Total Clean Express Point Makeup Remover. Den her er kjøpt på eBay av Guro, fikk en av ho. Men det jeg sliter med er at han sveier litt i øya mine når jeg brukte den. Så jeg har en flaske til han, men jeg tror ikke det her er noe jeg kommer til å kjøpe igjen. Jeg har andre som ikke svir i øya i det hele tatt, så jeg bruker heller dem. Så har jeg også brukt opp en parfyme, eller en fragrance mist fra The Body Shop. Det her er Japanese Cherry Blossom. Jeg har hatt 2 flasker av den her tidligere. Det her er 3. flaska. Jeg driver og blir ferdig med en 4. flaske nå. Så dere kan jo skjønne selv at jeg synes den er veldig, veldig fin. Lukter utrolig godt. Det er kanskje en litt mer sommerlukt enn nå på høsten og vinteren. Men om sommeren så synes jeg den her er kjempebra. Og finner jeg den igjen, så skal jeg helt klart kjøpe den. Så har jeg et produkt fra Lush. Den her er ikke tom, men han har gått ut på dato. Så derfor så tok jeg den med. Det her er Bubblegum Lip Scrub. De her er favorittlipscrubbene mine. De er så utrolig fine å bruke. Problemet er at jeg glemmer litt å bruke dem. Derfor har den her gått ut på dato. Men den ser bare sånn ut. Og det ser ikke ut som jeg har brukt den i det hele tatt, men jeg har faktisk brukt veldig mye av den, men han holder ufattelig lenge. Smaker helt fantastisk. For det her er en av de lipscrubbene som du bare kan, du scrubber, og så kan du bare slikke det av. Lukta er vel egentlig det som på en måte fanger deg mest. Den her er helt utrolig, og neste gang jeg er i London og skal inn på Lush, så skal jeg helt klart kjøpe en sånn. Så har jeg en annen ting som også ikke er helt tom, som jeg bare må innse at jeg må kvitte meg med. Det er en Nicole by OPI i farven Razzle Dazzler. Det er en svart neglelakk. Den her har jeg hatt en stund, og kan jeg bare ikke bruke den lenger. Jeg vet ikke helt hva det er for noe, men han... Jeg får den ikke til å se pen ut på neglene i det hele tatt. Jeg vet ikke om det er det at han har tørket ut, stått for lenge, eller hva det er for noe. Men den er ikke pen lenger, så derfor så må jeg bare kaste den. Men jeg elsker svart neglelakk, og Nicole by OPI er faktisk en veldig bra collection med neglelakker, så jeg ville helt klart kjøpt flere. Så har Guro brukt opp en Stila Liquid Eyeliner. Hun har flere slag fra før av, så hun ville nok ikke kjøpt den her med det første. Det siste er 2 mascaraer. Det her er
to jeg har brukt opp. Det her er Maxfaktor Wild Mega Volume Volumizing Mascara. Den ser sånn ut. Det jeg skal si er mest positivt med det her er faktisk børsten. Den likte jeg utrolig godt. Fikk det til å se veldig bra ut. Men nå har jeg så utrolig mange mascaraer som jeg må bruke opp før jeg i det hele tatt kan tenke på å begynne å kjøpe flere. Men det her er helt klart noe jeg kunne brukt igjen. Den siste er mascaraen som er min absolutt favoritt. Jeg har en som jeg ikke har åpnet enda, som jeg liksom ligger i skuffen, som jeg prøver alt jeg kan å ikke åpne, for jeg vil ikke begynne å bruke den, for jeg vil ikke bruke den opp. Her er Maybelline New York The 1x1 Volume Express Mascara. Posten ser sånn ut. Den er bare helt fantastisk. Jeg er så fornøyd med de her. Helt klart noe jeg ville kjøpt på nytt. Det var det vi har brukt opp nå i den siste tiden. Si ifra hvis dere liker å se sånne videoer som det her, så kan vi bare fortsette å ta vare på ting vi bruker opp og filme flere til dere. Så tusen takk for at dere så på, så snakkes vi. Ha det!